Det nasjonale prosjektet Psykisk helse i skolen nå foreslått nedlagt. Prosjektet ble opprettet i 2004 som en del av opptrappingsplanen og involverer nå 80% av landets videregående skoler. En viktig årsak til suksessen dagens organisering gjennom stiftelsen Psykiatrisk opplysning. Vil statsråden bidra til at prosjektet videreføres som en permanent ordning? Statsråd Strøm-Eriksen. Det ikke tvil om at kunnskap om psykisk helse gjør oss bedre rustet til å håndtere utfordringer i livet og til å hjelpe andre som sliter. Målet med satsingen på programmet Psykisk helse i skolen har vært at elever i grunnskole og videregående skole skal få mer kunnskap om psykisk helse, hva de kan gjøre for å ta på vare på egen og andres psykiske helse, og kunnskap om hvor de kan få hjelp. Skoleledelsen, foreldre og lærere har også vært målgruppe for satsingen. Programmet Psykisk helse i skolen ble satt i gang i 2004, og etter planen skulle det vare til 2008, men det ble videreført både i 2009 og 2010, som ett av mange tiltak innenfor opptrappingsplanen for psykisk helse. Psykisk helse i skolen består av flere mindre program som drives i regi av ulike organisasjoner. Helsedirektoratet, Utdanningsdirektoratet og Barne- og familiedirektoratet Barne- og familiedepartementet har samarbeidet om satsingen som jeg mener har vært både viktig og riktig. I en fersk rapport om forebygging av psykiske lidelser understreker også Folkehelseinstituttet betydningen av å iverksette og å evaluere slike satsinger. Opptrappingsplanen for psykisk helse oppfattet en lang rekke prosjekt og satsinger, og det naturlig at disse nå gjennomgås og evalueres for å sikre hensiktsmessig videreføring. Flere av programmene i psykisk helse i skolen nå evaluert, og Helsedirektoratet gjennomgår organiseringen av arbeidet. Det ikke tatt beslutning om endringer, men det pågår prosesser. Organisasjonene som deltar vil få videreført sine økonomiske rammer i 2011 på om lag samme nivå som tidligere år. Økt kunnskap om psykisk helse i skolen god forebygging. Jeg vil sørge for at dette arbeidet videreføres på en måte som sikrer at flest mulig får størst mulig nytte av innsatsen. Det skal fortsatt satses på informasjon og kunnskap om psykisk helse i skolen, det helt sikkert. Og jeg tar sikte på å komme tilbake til Stortinget om dette arbeidet i forbindelse med statsbudsjettet for 2012. Tilleggsspørsmål Bent Høie. Ja, det oppfattes i hvert fall blant de som arbeider med dette prosjektet at Helsedirektoratet har som hensikt å velge en annen organisering av psykisk helse i skole, der en på en måte i større grad lar dette bli en del av den ordinære virksomheten i skolen. Jeg tror at det nettopp organiseringen gjennom stiftelsen, gjennom samarbeidet med de frivillige organisasjonene og så videre, som gjør at en har oppnådd den suksessen som en har gjort i de årene prosjektet har gått, fordi at en har mennesker som står bak prosjektet, leder det nasjonalt, og som har et spesielt engasjement på området. Det tenker seg at dette skal bare bli en del av den ordinære virksomheten i skolene, eller en del på en måte av det offentlige systemet, vil sannsynligvis føre til at det engasjementet forsvinner, og at det arbeidet som det nå er gjort, dermed tapes. Kan helseministeren si noe om at hun ser at nettopp organisasjonsformen en årsak til suksess? Statsråd Strøm-Eriksen. Som jeg sa, så det jo ikke tvil om at dette har vært et godt prosjekt som har nådd ganske mange elever. Jeg tror jeg hadde et tall på 198 000 elever som har deltatt i denne satsingen, og det utrolig bra. Og samtidig det noe en gang sånn med prosjekter at de har en begynnelse, og de skal også ofte ha en slutt. De skal evalueres, og så skal man se på hvordan man går videre med det. Og jeg også kjent med at de organisasjonene som står bak her med og involvert i den evalueringen. Så det slik at dette ikke det eneste prosjektet som dreier seg om psykologer i kommunene og også i skolen. Og det aller viktigste jo at vi fortsetter med den målsettingen vi har hatt, at det å få kunnskap om psykisk helse, det å vite hvor man skal få hjelp, det å være i stand til også å hjelpe andre, venner, nære, det utrolig viktig. Så på en eller annen måte så må vi videreføre, om ikke akkurat i samme organisering, så betyr det jo heller ikke at noen blir utelukket. Så jeg vil gjenta at jeg kommer tilbake til dette. Tilleggsspørsmål Bent Høie.
Helse- og omsorgsministeren sier avslutningsvis både i sitt første og andre spørsmål at hun vil komme tilbake med dette, og i det første spørsmålet sier at hun vil komme tilbake til Stortinget i forbindelse med statsbudsjettet for 2012. Og det opplever jeg som positivt hvis det innebærer at det ikke vil skje noen endringer i rammebetingelsene eller organiseringen av den virksomheten som nå, før Stortinget har fått sett på dette i forbindelse med behandlingen av statsbudsjettet for 2012. Statsråd Strøm-Erichsen. Det kan jeg bekrefte, at rammen for 2011 vil være omtrent på samme nivå, ca. 16 millioner, som det har vært tidligere år. Slik at det ble videreført i år, men så vi da inne i en evaluering, og så må vi se på dette også i sammenheng med alle andre prosjekt. Målet at vi skal nå flest mulig elever, flest mulig lærere, flest mulig pårørende for å ha god opplæring, god opplysning, og for at vi skal gjøre alt vi kan for å bedre psykisk helse blant barn og unge.